er 60-årenes voksende velstand, et symbol på den nye rikdommen. I Storbritannia blir utgiftene til bilhold tredoblet, mens prisene på mat og drikke bare stiger med 12%. Gode overtalelsesevner er nødvendig for å få solgt det stadig økende antall biler som fabrikkene spyr ut på markedene. Bilene selges mer på grunn av god markedsføring enn som følge av godt ingeniørarbeid. For å vinne kampen om kundene blir bilene utstyrt med varmeapparat, dashbord fullt av spennende knapper, radioer, justerbare seter og en mengde annet. Bilen blir en av det 20. århundres virkelige populære stjerner, men mange av de mest forgudede modellene får et kort liv. Etter krigen stiger Europas samlede bilproduksjon enormt og kommer snart på linje med Amerikas. Først og fremst på grunn av Volkswagen. Hele verden tar den stygge andungen til sitt hjerte. Boblen blåser i alt som heter motor, og med et salg som overstiger 20 millioner, blir den tidens mest populære og mest solgte bil. Franskmennene har sine egne idoler. Tose ved Citroën bryr seg heller ikke om motor. Bilen med tilnavnet Jernsengen blir visst aldri for gammel og umoderne. Populariteten er fremdeles like høy. Den italienske bilindustrien bruker lengre tid på å komme på høyde med de andre. Italienernes naturlige kunstneriske sans og gode smak gjør imidlertid Fiat til en meget sterk konkurrent på det internasjonale markedet. Den japanske bilindustrien tar enda lengre tid på å blomstre opp. Først i 60-årene produserer landet den første bilen beregnet på verdensmarkedet. Toyota Corolla er ikke bemerkelsesverdig i konstruksjonen, men den er velutstyrt, og man får meget igjen for pengene. Bare et lite antall kunder benytter seg av dette enestående tilbudet. Det er dog få som aner at Toyota kun er en forsmak på den store invasjonen av biler fra japanske fabrikker som snart skal utfordre hele det etablerte bilmarkedet. I midten av 70-årene har den japanske bilindustrien vokst til å bli den nest største i verden. Konkurransen er sterkest på markedet for små populære biler. Honda Civic er en av boblens konkurrenter i den intense knivingen om kjøpere som startet allerede i 60-årene. Storbritannias mest populære bil hittil, Minien, flytter grensene for de små bilenes kjøreegenskaper langt fremover. Mini Cooper blir også en konkurrent i verdensklasse. Ford svar på Mini Cortina, som er litt større, hevder seg også meget godt i det store reset etter kundene. Mini og Cortina blir snart bestsellere, men ikke lenge etter blir England hittet ut av markedet på grunn av den beinharde konkurransen. Italia kommer med sin egen løsning, Fiat 127. Renault 5 dominerer det franske markedet. På
Ford kaster seg ut i dette sirkuset med en ny modell i minibilklassen, beregnet på det internasjonale markedet, nemlig Ford Fiesta. General Motors svarer med å lansere Vauxhall Chevette. Volkswagen satser for fullt på Golf og Polo. Produksjonen av boblen er nå overført til Mexico etter 40 års produksjon i Tyskland. Det er den lengste produksjonstid for en modell som noen gang har forekommet i hele bilens historie. Noen mennesker ønsker en bil som er noe mer enn en vanlig hverdagsbil, og de betaler gjerne ekstra for det. Lancia har produsert en rekke biler av høy kvalitet og med individuell preg i over 70 år. Lancia Monte Carlo minnes 70-årenes rallytriumfer. Alfa Romeos første masseproduksjon fra den nye fabrikken i Arese finner et stadig voksende marked blant unge, fremadstrebende forretningsmenn som setter pris på en fullblodsbil med avanserte kjøreegenskaper, men som samtidig trenger en familiebil. Den italienske bilindustrien blir igjen en kilde til nasjonal stolthet. Citroën høster heder på vegne av Frankrike med den dyre og luksuriøse SM med Maserati-motor. Den blir også representasjonsvognen for den franske president. Økningen i bensinprisen og nye fartsrestriksjoner setter imidlertid en stopper for denne glimrende bilen. En mindre CX tar over stillingen som Citroën-fabrikkens ener. CX er et like morsomt og ukonvensjonelt syn for øyet som Montmartre. Denne typiske franske bilen blir kåret til årets bil av en internasjonal jury. En annen årets bil er gjennomført internasjonal. Simca 1307 og 8, et produkt fra et amerikansk bilfirma, blir først bygget i Frankrike etter engelske tegninger. Bilen tar sikte på verdensmarkedet. Aerodynamikken er beundringsverdig, og den har dessuten en kombi-coupé-form som stadig blir mer populær. Den helt igjennom britiske Rover 3005 er en annen årets bil. Tidligere Rovere hadde et gammelmodig, fornemt preg som eldre kjøpere satte pris på. Men på denne nye modellen er komfort kombinert med et sportslig utseende for å tiltrekke seg yngre kunder. Andre produsenter som tradisjonelt satser på luksusbiler, setter seg også som mål å forbedre sine modeller. Denne raske Mercedes i S-serien blir introdusert som et viktig skritt i retning av den perfekte bil. Jaguar type E kommer på markedet i 1961 og blir straks regnet blant de ypperste av sportsbiler i 60-årene. Ved 70-årenes begynnelse er den store tiden for Jaguar E over, og den gir plass for den enda mer kostbare og luksuriøse XJS. XJS vil føle seg akkurat like meget på hjemmebane i araberstatene som E var det på landeveien i England den gang farten var fri. Første gang Porsche 911 ble lansert, var den en komfortabel 4-seters sportsbil. I løpet av 70-årene blir 911 utviklet til en av disse dagers typiske sportsbiler, Porsche Turbo. Aerodynamikk har gjort moderne biler både raskere og mindre energikrevende. Innføring av spoilere gir en bil som denne bedre veigrep.
Ford GT Førr er et viktig ledd i bilhistorien, selv om den bare blir bygget i et begrenset antall. På slutten av 60-årene dominerer Ford Le Mans 24-timers race. Ford demonstrerer på en dramatisk måte at moderne masseproduksjon også kan være av høy kvalitet. Fart er ikke alt. Range Rover, som opprinnelig var tenkt brukt som fritidsvogn, er en meget spesiell bil som er konstruert for å ta seg frem nesten overalt. Den viser seg å være en svært anvendelig arbeidshest. Og etterspørselen er mye større enn produksjonen. Amerikanerne, som alltid har nytt godt av verdens laveste bensinpriser, fortsetter sin gigantomani. Men trafikkorker og energikrise fører etter hvert til en økende etterspørsel etter mindre biler. Dette åpner et nytt stort marked for europeiske produsenter. Amerikansk lovgivning setter sikkerheten i høysetet. Lovgiverne forlanger at bilens passasjerer skal kunne komme fullstendig uskadet fra en kollisjon i 80 km i timen. Bilprodusentene legger mer og mer vekt på sikkerhetsutstyret. Denne Opelen har en kupé av stål, beregnet på most og kollisjon med en fart av 65 km i timen. Men modellen er for tung og dyr til at folk vil kjøpe den, og den blir derfor ikke masseprodusert. Spesialbygde Mercedeser er meget sikre, men også de er for dyre til at de kan selges på det åpne marked. Sjåfører og passasjerer er imidlertid ikke de eneste som utsettes for fare. British Leyland er en av dem som satser på sikkerhet i større grad, både for bilister og fotgjengere. Hjulene blir også gjort sikrere. Dette er en måte å gjøre en punktering ufarlig på. Før bilene slippes ut på markedet, gjennomgår de så mange prøver at mekaniske sammenbrudd ikke lenger er en del av bilistenes hverdag. Forskerne eksperimenterer også for å finne frem til alternative materialer. Konstruktørene av den langlivede Porsche-bilen raker det materialet som vanligvis brukes i karosseriet. Stålkarosserier ruster, og hvert år går 15 millioner biler på skraphaugen, hvilket er en forferdelig sløsing med råmaterialer. Med karosseri laget av galvaniserte plater kunne Porsche garantere mot rust i 6 år. Glassfiber er en annen mulig løsning på problemet med å forlenge bilens liv. Bond Bug er en original, lett liten og økonomisk glassfiber sportsbil. Produksjonen av glassfiber er imidlertid arbeidskrevende. Bond Bug var derfor for dyr og kanskje for liten til å bli noen økonomisk suksess.
Reliant Kitten er også bygget av glassfiber. Selv om den koster mer enn Minion av stål, veier den betydelig mindre. Kitten blir solgt som verdens mest økonomiske bil på 4 hjul. En øyeblikkelig økonomisk suksess er Reliant Scimitar. En stilig, hurtig og lett sportsbil laget av glassfiber. Denne uvanlige bilen bruker en helt ordinær Ford-motor. Andre produsenter arbeider med å utvikle motorer som ikke bruker bensin eller dieselolje. En gassturbin kan forbrenne en rekke forskjellige typer drivstoff. Den er imidlertid dyr å produsere, fordi det trenger spesielle metaller og stor nøyaktighet under fremstillingen. Utviklingen av gassturbiner fortsetter, men Rover-prosjektet er lagt på is for bestandig. Dieselmotorer til personbiler slår mer og mer gjennom. Denne Opelen er et viktig skritt nærmere lettere og raskere dieselbiler. Dieselmotorer er tyngre og mer langsomtgående enn bensinmotorer, men til gjengjeld mer økonomiske. Den minste av de dieseldrevne bilene er Volkswagen Golf. Golf markerer et gjennombrudd når det gjelder småbiler med dieselmotorer. Tidligere var dieselmotorer forbeholdt de større og tyngre vognene. Golf Diesel har samme motorblokk som bensinutgaven. Metanol og naturgass er alternative drivstoffer til bensin og dieselolje. Noen steder er man kommet så langt at disse drivstoffene kan få kjøpt. Bare små forandringer av bensinmotoren er nødvendig for at den skal kunne gå på andre former for energi. En del gasser er imidlertid farligere enn bensin. Man har også problemer med for liten drivstofftank, som gjør at bilen ikke kommer så langt på én fylling. Vankelrotasjonsmotor blir satt inn i 500 eksemplarer av Citroën M35 i 1969, som et ledd i et omfattende, men mislykket eksperiment. Mercedes C111 har en liten vankelmotor gjemt bak setet, men den produserer hele 400 hestekrefter. Rotasjonsmotorene er svært sterke i forhold til størrelse og vekt, og C111 har en topphastighet på 300 km i timen. Men denne bilen deltok aldri i noe løp. Den japanske Mazda bruker rotasjonsmotor når den deltar i konkurranse. Mazda begynner å masseprodusere biler med rotasjonsmotor i 1967, og i løpet av få år har de solgt over 500 000 biler med vankelmotor. Elektriske biler trenger bare en enkel motor, men til gjengjeld dyre og meget tunge batterier. Enfield har en topphastighet på 60 km i timen og en svært begrenset kjørelengde på én oppladning. På
På den annen side elektriske biler stillegående og forårsaker ingen forurensning. Fiat blant de mange store bilprodusentene som eksperimenterer med elektriske biler. Hele verden interessert i å utvikle alternativer til olje, og elektrisitet et drivmiddel som kan produseres fra en rekke energikilder. Den franske regjering backer opp Peugeots eksperimentering med elektriske biler, men også de har naturligvis problemer med tunge og dyre batterier. En løsning på problemet et både-og. Denne store elektrisk drevne Peugeot har sin egen lille, men sterke rotasjonsmotor for å drive en generator som lader opp batteriene. Konstruktørene søker også etter løsninger på problemene med bykjøring. Microdot drevet av en enfild elektromotor, men en liten bensinmotor og en generator plassert under setet vil utvide kjørelengden til 160 km. Dette et forslag til en mulig form på fremtidens bil. Blant de mange nyskapninger også Vauxhall XVR 1966-modell. Med tyngdepunkter midt i vognen kjøreegenskapene gode, men det medfører samtidig en plassreduksjon. Kupéen bare to seter. I 1970 følger Vauxhall opp med modell SRV, som også har motoren i midten for å få en god vektfordeling. Utmerkede aerodynamiske egenskaper hjelper på fart og driftsutgifter, men det slutter med dette eksperimentet. SRV forblir en bil man bare kan drømme om. General Motors designer i Tyskland lager en annen drømmebil, Opel GT2. Skyvedører som reduserer faren i trafikken og minsker problemene på trange parkeringsplasser bare en av en rekke nye ideer som gjennomført på denne bilen. BMW Turbo også en drømmebil. Men denne gang blir drømmen til virkelighet. BMW Turbo et karosseri bygget for sikkerhet og en toppfart på 250 km i timen. Men med 1973 kommer energikrisen. Prisene på drivstoff flyr i været, og eksperimentene med drømmebiler blir snart stoppet. Bilhistorien full av tilbakeslag, både tekniske og politiske. Men vi har aldri knekket håpet og drømmene til skaperne av bilene. På mindre enn 100 år bilen blitt en viktig del av den industrialiserte verdens hverdag. I bilens korte historie har den forandret seg dramatisk, men fremdeles har de fleste biler bensindrevne stempelmotorer, som pionerende Daimler og Benz lanserte for snart 100 år siden. Det heller ikke sannsynlig at bilen eller stempelmotoren får noen rival i overskuelig fremtid. Og bilens historie vil sikkert ikke bli avsluttet på lang, lang tid. Thank you.
Bilene selges mer på grunn av god markedsføring enn som følge av godt ingeniørarbeid. For å vinne kampen om kundene blir bilene utstyrt med varmeapparat, dashboard fullt av spennende knapper, radioer, justerbare seter og en mengde annet. Bilen blir en av det 20. århundres virkelige populære stjerner, men mange av de mest forgudede modellene får et kort liv. Det er 60-årenes voksende velstand, et symbol på den nye rikdommen. I Storbritannia blir utgiftene til bilhold tredoblet, mens prisene på mat og drikke bare stiger med 12%. Gode overtalelsesevner er nødvendig for å få solgt det stadig økende antall biler som fabrikkene spyr ut på markedene. Og gode smak gjør imidlertid Fiat til en meget sterk konkurrent på det internasjonale markedet. Den japanske bilindustrien tar enda lengre tid på å blomstre opp. Først i 60-årene produserer landet den første bilen beregnet på verdensmarkedet. Toyota Corolla er ikke bemerkelsesverdig i konstruksjonen, men den er velutstyrt, og man får meget igjen for pengene. Bare et lite antall kunder benytter seg av dette enestående tilbudet. Etter krigen stiger Europas samlede bilproduksjon enormt og kommer snart på linje med Amerikas. Først og fremst på grunn av Volkswagen. Hele verden tar den stygge andungen til sitt hjerte. Boblen blåser i alt som heter motor, og med et salg som overstiger 20 millioner, blir den tidens mest populære og mest solgte bil. Franskmennene har sine egne idoler. Tose-V-Citroën bryr seg heller ikke om motor. Bilen med tilnavnet Jernstengen blir visst aldri for gammel og umoderne. Populariteten er fremdeles like høy. Den italienske bilindustrien bruker lengre tid på å komme på høyde med de andre. Italienernes naturlige kunstneriske sans